Mjølkekvota er selt. Odelsguten sagt morna. Jeg bor eller i telt. Hva det siste han sa? Her er det bare gamlinger. Og trygde bygde harja. Med fue fullt av statspeng. Det er ikke slike gutta landet treng. Med dubbelt fornavn. Reisten fra øvst i lie. Klarte å slå seg fram i næringslivet. For en eggvingen kylling snart er århundrets halling. Snart har jeg min første million. Den nye Olav Thon. I monster pickup truck traff en stor bin. Gleimt var spenetråkk og havregryn. Jeg kjem ikke heim på flere år. Nå er det pengene som rår. Det blir ikke akkurat ferie å bygge business-imperie. Svarten pleieassistent ved Ullevål sykehus. Det var ikke mange kroner utent å fylle gamlinga med ljus. Forretningsideen gikk i dass som bare fen. Han høyde stemma til mor si. Nå er det sengetid. Han høyde språkteigen til han fikk hjertespreng. Han ville heim til si egen uskyldige grend. Han sakna mamma sitt smil. Han sakna varme og kvil. Han angra at han for på dør. Men nå skal alt bli som før. På troppet sto en far. På tunet sto en Rolls. Silver Shadow, blank og klar. Kjekk når vi spiller golf. Du skjønner at vi har selt halve garn til hyttefelt. Men du kan sove her i natt. Vi driver Øvrevoll Resort.